Hei sann, og velkommen til time 24. På den timen så det marsj-symbaler, eller A-due, A2, smash-symbaler for symfoniorkester og korps, som har vært instrumentet. Det har jeg ikke med meg her, så det får du bare titte på den filmen under her, for å oppleve litt mer av. Deremot så vil øvelse 24A inneholde både bindebue og punkteringer. Og her vil du se tydelig at bindebuene binder sammen noter over taktstreken, mens punkteringen utvider lengden på notene innenfor takten. Så vi kjører i gang. Øvelse 24A. 1, 2 og 3. Opp, fin. Sånn var den versjonen, spilt av meg. Og så er det opp til deg å lage din versjon nok en gang. Men forbered deg godt, og spill for læreren din. Og ikke minst, husk å komponere din egen sang som du kan ta med, slik at han også får en utfordring. Ses på neste time. Lykke til!